Juleøl, yes! Endelig! En herlig tid for oss bryggere. Juleøl har en lang tradisjon i Norge. I Haraldskvedet år 900 står det mye om det. På gårdene måtte man brygge øl, tilsvarende husfruen og bondens i vekt, som ble mye øl. Vi skal i dag smake på 7 forskjellige juleøl fra Mack. Mack juleøl, klasse D. Øl som du kan sette i kategorien Bayer. Veldig likt et Bayer-øl, men med enda litt mer malt fyll det i. Ser fargen er mellombrun. Humla er tysk, perle og magnum. Vi har 6 forskjellige malttyper i. Fra den lyseste til sjokolademalt, den mørkeste. Det er også en del karamellmalt for å gi fyll det. Du ser et tett, ganske lyst skum på den. Til mat så er det et øl som egner seg veldig godt til den klassiske julematen. Til pinnekjøtt, ribbe og kalkun og så videre. Så det er et veldig anvendelig matøl. Det er ikke så mye restsødd med den heller, sånn at den er lett å kombinere med mat. Juleale. En herlig duft av amerikansk citra, som er en veldig aromatisk amerikansk humle fra State of Washington. Så fargen er en såkalt amber. Det mest karakteristiske med dette ølet er en helt veldig klar, tydelig citrusduft i retning av grapefrukt, pasjonsfrukt. Og så videre, som det ligger i navnet citra i det humlen, den humletypen. I motsetning til de fleste andre juleølene, så er det jo da humla som er det sentrale i dette ølet. Men du har også en maltbase som er mer av den klassiske sorten, med 5 forskjellige maltsorter. Og så får du da den humla på toppen, som gir en annen friskhet og fruktighet. Til mat så vil jeg si at det ølet passer veldig godt til pølse. Litt grove, kraftige pølse i jula. Og hvis du da går litt på siden av den tradisjonelle julematen og lager en skikkelig saftig burger, så vil jeg hente fram juleale. Den vil være anvendelig også til klassisk julemat, men jeg vil si mer den ordentlig feit svinekjøttretta vil være det beste alternativet. Da er vi kommet til mikrobryggeriet. En Christmas Stout, som er brygget på en veldig tradisjonell måte ved å bruke det som heter dekoksjonsmesking. Hvor vi har sidekokt en del av mesken, altså mens fortsatt skallene er til stede. Du oppnår da en del uforjærbart sukker som blir igjen som fylde i ølet. En veldig gammel måte å gjøre det på. En klassisk stout med bra restsødme. Vi har også på etiketten, vi har kalt den Do They Know It's Christmas Stout. Min medbrygger Espen har vært og hentet glansbilder i skuffa til fruen. Og puslet sammen en fantastisk etikett, hvor dere blant annet ser Jesus og julenissen i lag i vinduet. Vi har brygget den til fantastisk rock, som man kan finne ved å gå inn på QR-koden på etiketten. Malt har vi 5 forskjellige sorter. En veldig mørk, fyldig juleøl som egner seg best til dessert, og til nøtter og sjokolade. Mack juleøl klasse F. Originale, sterke juleølet til Mack. 6 forskjellige maltsorter, tysk humle, lang ettersmak med en balansert humlebitterhet.
Et øl som passer veldig godt til den klassiske julematen. Blir ikke for søtt, men har en lang ettersmak. Passer godt til pinnekjøtt, ribbe og de klassiske rettene. Jul klasse F, vellagret. Vi har samme resepten som den vanlige jul klasse F, men lagrer den i ett år, minimum ett år på flaska. Det du oppnår da er en litt mer karakter i retning av portvin, tørka frukt og så videre. En mer avrunding av mange av de luktene og smakene som finnes fra malten fra før. Det som egentlig skjer er at ølet oksideres, og et sterkt, mørkt øl tåler oksidering veldig bra, helt til at det blir for mye. Men jeg vil si at et øl som det her, det kan glatt tåle 5 år i kjelleren hvis det står kaldt og mørkt. Dette har stått 1 år. Jeg kjenner en helt klar, litt mer sånn nøtter, portvin, sherry, tørka frukt, i mye større grad enn det ølet som er ferskere. Til mat så blir det egentlig samme som det som ikke er lagret, bare at den vil passe enda bedre som en aperitif. At du setter at med peisen og med nøtter og sjokolade og drikker øl her, gjerne litt høyere temperatur også. Da avslutter vi med en ordentlig bøsing, som er en julebok. En 9% kraftig juleøl fra Mack. Egentlig en dubbelbok, som det heter i kategorien. Det oppstod først i Bayern med italienske munker som brygget det her. Den tradisjonen har vært holdt i hevd i Tyskland med veldig kraftig alkoholsterke bokøl. 9% alkohol, 6 maltsorter, tysk humle. Du kan se det på viskositeten at den er ganske tjukk i glasset. Så et veldig fyldig øl. Helt klart en øl som du bruker først og fremst som aperitif. Eller til desserten. Eller sjokoladen. Eller alt annet som er godt. Da har vi vært igjennom alle 7 sortene som vi har laget til jul. Jeg gleder meg noe sinnssykt til jul. Jeg håper dere også setter pris på de ølene vi har lagd. Riktig god jul ifra oss på Mack. Skål!